Hei alle sammen, da er jeg på langrenne, skal vi se, det er en sånn tupp her, ja. Ja, jeg er i teltet, sovet veldig godt her i natt. Nå kan jeg jo bare ta en kort vei til stranden. Det er ikke så lang i biten egentlig, skal bare få kommet meg her. Det er teltet, kom med meg ut herfra. Så skal jeg bare sette, legge ting. Sånn skal jeg gjøre, skal jeg bli litt loft og sette teltet. Sånn, skal vi se. Det er den løsene. Sånn. Da skal vi teste. Sånn. Det er kjekt. Og så bare vi kan velge akkurat. Men da skal jeg få tid til å se om man begynner å klemme med det. Så skal jeg tid til å løpe ut. Så skal det mye til å løpe med en svær gitar her. Så kommer det seg dere. Og spytte av liksom. Sånn, da kan jeg få noe av det. Og så skal jeg bare reise meg opp, sånn. Jobb. Det er litt på stranden, da. Skal dere få se, alle sammen. Det er meg og mitt telt. Så er vi på vei bort til stranden. Skal dere se. Dette er nydelig. Det er en fin dag i dag. Sol, det har det vært i mange dager på Langøyene her i Oslo. Snart kommer det vel en svær en sånn båt med masse gjester. Det så jeg det gjorde sist i går, og så dette blir bra. Nå skal jeg ut og bade, og her har vi vel ender da, ender og gjess er det som er på denne øya her. Ja, nå har jeg ikke kommet så mange enda. Skal jeg bare sette kamera sånn at dere kan se at jeg kan få lov til å svømme litt grann ute i sjøen her. Jeg er egentlig ikke en sånn som er så flink å bade når, men jeg prøver. Nå som jeg blir filmet, så skal jeg prøve å bare ploppe uti, se om jeg tør det, fordi det er litt dårlig tid. Dere gidder vel ikke å sitte og se på at jeg holder på å plaske meg time ut og time inn her. Hvis jeg håper dere ser meg her. Skal jeg bare ta av skoen. Den tar håndkle klart. Sånn. Så skal jeg dra av gårde. Ja, da ser dere. Det er nydelig. Så ønsker jeg dere en fin dag videre her fra Langøyene i Oslo. Ha det godt. Nå er klokka sånn cirka 10.16 på morgenen. Det er lørdag. Det er søndag. 8. juli 2018. Ok, tjoho.